Geht dir passieren, dann hört es gut zu. Ja, hört der verliehen, dann jagst du so. Kucku, kucku, kucku. Yeah! Hallo, hallo. Hvordan står det til? Bare bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvigsen. Mine damer og herrer, dette er noe magisk, legendarisk, noe jeg aldri har sett før.